Folk som trenger hjelp, sier at hjelpeapparatet er uoversiktlig og lite koordinert i forhold til regelverk og håndhevelse av det. Folk som jobber med å yte hjelp til den som trenger det, sier at det hele er uoversiktlig og lite konkret i forhold til håndhevelsen av regelverket. Folk som er folkevalgte og sitter på Stortinget, sier at hjelpeapparatet er uoversiktlig og lite koordinert i forhold til regelverk og håndhevelse av dette. Media, som har jobbet med disse sakene i lang tid, sier at hjelpeapparatet er uoversiktlig og lite koordinert i forhold til regelverk og håndhevelse av dette. Jeg har delvis forståelse for at statsråden ikke vil være alt for konkret på hvordan anmodningen fra Stortinget skal følges opp, men jeg oppfatter at det er en krystallklar instruks om å gjennomføre et arbeid, ikke minst på bakgrunn av uttalelser i media og her i salen i dag fra representanter fra henholdsvis Arbeiderpartiet og SV, som også har fått Høyres støtte i komiteen. Det er altså sånn at absolutt alle oppfatter at det hele er uoversiktlig og vanskelig å få grep på, både folk, media, politikere og de som jobber med det. Da har jeg altså en snikende mistanke om at også regjeringen synes at hjelpeapparatet er uoversiktlig, lite koordinert i forhold til regelverk og håndhevelse av det. Så da håper jeg, på tross av uttalelsen som har kommet i dag, at egnet måte fra statsrådens og regjeringens side er å fremlegge en egen sak om brudd på lovfestede rettigheter på et tidspunkt som ikke er så alt for langt etter 2011, selv om det stemmes ned i dag. Jeg synes til slutt at representanten Skei Grande hadde veldig gode poenger, fordi skal vi i det hele tatt kunne komme tilbake til en situasjon hvor dette Stortinget har bedre kontroll med bruken sin av lov som et virkemiddel, så trenger vi nettopp en sånn samlet sak. Fordi at vi trenger det for å gjenvinne kontroll, og kanskje ikke gjøre de samme feilene en gang til, som gjør at flere mennesker blir usikre, det skapes enda mer uoversiktlighet og manglende håndtering av regelverket. Jeg skulle ønske at vi kunne få en sånn diskusjon i Stortinget på et reelt saksgrunnlag med konkrete forslag til lovendringer, for det er faktisk helt nødvendig, for samfunnet kommer ikke til å bli mindre komplisert fremover, snarere tvert imot, og vi kommer høyst sannsynligvis alle som sitter i denne salen her, til å vedta mange nye lover uten at de nødvendigvis er alt for godt gjennomtenkte bestandig, og så kommer det enda flere mennesker som trenger mer hjelp i et enda større uføre enn det vi har sett TV 2 har avslørt i dag.